kan være 25. september 2021. Og om 5 minutter så åpner Norge fra korona igjen. Så får vi se da om en 10-14 dager om det har gått bra. Det her er jo noe som veldig mange har ventet på. Bare det å liksom klemme folk uten å tenke på konsekvensen og sånn. Men altså, det er jo en del som ikke er vaksinert. Jeg mener jeg hørte 10%. Og det er klart, de 10%, de risikerer å få korona og havne på sykehus. Altså hvis det er sånne som da er vaksinenektere. Men så er det alle de yngre da, som ikke har behøvd å ta vaksiner. Og vi som har tatt vaksiner da, vi er også smittbare, så det er liksom ikke spikere av de greiene her. Men så, etter alle solemerker da, så skal de greiene her gå bra utifra det de har regnet ut. Altså, over 60% av befolkningen er vaksinert. Og da har de gjort jobben sin på en måte. Og det har vært et veldig press for å åpne på grunn av arbeidsplasser, skoler og ja, alt mulig. Egentlig alle mulige grunner. Så da har de satt datoen i dag. Og da blir det vel til at folk feirer og klatrer oppå hverandre. Og så får vi se hvordan det blir om en uke eller to. Det kan gå bra. Det er vi som regel går bra, men det som er å håpe da, det er at folk slipper å rett og slett hamne i respirator og dø. Det er jo det som er det skumle. Det kan bli noen langtidsvirkninger for en del, men det er bedre enn å dø egentlig, skulle en tro. Så nå er jeg på vei opp til broderen, som har bedt meg på lammestek. Så da skal jeg kanskje hjelpe henne med å lage noe saus. Vi får se da. Jeg regner med det blir bra. Og han har akkurat hatt influensa. I hvert fall en kraftig forkjølelse. Han har hatt feber, så jeg tror nok han har hatt influensa. Men han er jo over inkubasjonstida og så videre. Så jeg håper ikke jeg blir smittet på noen måte. Og nå oppfordrer jo folk over 60 og de som er utsatt til å ta influensavaksinen. Og den kan du til og med ta på apoteket. Så det regner jeg kanskje med at jeg kommer til å gjøre. Det er neste måned, men at den vaksinen kommer. Så da
Da blir den sikret imot den nev, kan du si. Men nei, det er litt det er litt rart det her med at det liksom skal åpne. Det er jo fremdeles pandemi rundt omkring, som jeg spådd tidligere, så er det ganske mange millioner, for ikke å si milliarder av mennesker som ikke har fått vaksine. Og mutasjoner, det må man vel kanskje regne med histen og pisten. Men sånn for vår del da, så ser det veldig grønt ut, så det blir både litt spennende og skummelt å følge med på. Det er klart, de fleste de har de rutinene inne å holde en meter eller mer ifra hverandre, sånn i butikken og greier. Så vaske med sprit. Så de vanene, de vil nok henge i en stund enda. I hvert fall så lenge de spritflaskene står ute. Så jeg gjør det automatisk nå. Men vi får se da. Det er i hvert fall positivt. Stek, og det var jammen godt. Vi lagde sausen i sammen da, og vi hadde til og med, hva heter det da, rognebær gelé opp i sausen. Det har jeg aldri smakt før, men det var skikkelig godt. Og jeg spiste to porsjoner. Og jeg har ikke vært så mett på aldri så lenge. Det var en sånn julemiddag opplegg nesten. Så det smakte godt på en lørdag ettermiddag. Og så pratet vi og koset oss da med jentungen. Tegnet litt i bok da med jentungen og lekte litt med da. Så det var koselig. Så nå er jeg på vei hjem. Som Norge er åpnet igjen, så regner jeg med det er veldig mange som har koset seg med både mat og drikke. Og så får vi se da hvordan det går om en 14-dagers tid, om alt er like lyserødt. Det var en bra dag. Ja, da er det mandag 27. september 2021. Og Stig Arnfinn og jeg, vi skal prøve å få tak i en kompresjonsmåler. For han lurer jeg på om ikke de her stempelringene er dårlige, eller har
til Dundas da. I hvert fall en av de. Han hører noe klirring. Og så trekker motoren litt dårlig. Han har byttet for gass her. Men skuteren går ikke noe bedre eller dårligere, sier han. Så hvis kompresjonen er dårlig da, så tar vi og bytter stempelringene først og fremst. Og om de finner noe annet i sylinderen der som er dårlig, så får vi heller ta det derfra. Men i hvert fall en kompresjonsmåler, en sånn billig, burde i hvert fall kunne gi en indikasjon på om det er noe gærent. Så det skal vi se på da. Første omgang. En ting jeg liker med den bilen her, det er den overflata som er på dashbordet og rundt omkring. Det er glatt. Og da er det mye enklere å holde det rent i forhold til den personen jeg hadde. Så det synes jeg er enda en positiv ting med den bilen her. Mye lettere å holde rent. Ja, da har Stig og jeg gjort de ærene vi skulle. Og det har jo blitt et herlig regnvær da. Så da er det bare å komme seg hjem. Og så får vi teste kompresjonen på skuteren hans en annen dag. Men jeg fikk kjøpt et par billige steiker på Spar. Også noen pakker med First Price laks. Da skal vi lage laksekaker, tenkte vi. Det kan du smake. Også de vanlige tingene da. Men det var et durabel i vær nå. Vindusbusserne går for fullt her. Vi skal prøve den i bakvinduet. Det blir liksom ikke den, altså. Men, jeg får se på det når det blir oppholds. Så den vinduespusseren bak på den Kiaen her. Det var jo ikke noe gærent der likevel, jo. Når jeg reiste ned til forskjellen, så var det bare det at det tar noen sekunder før det begynner å gå. Så det ordnet seg. Men for det så skal jeg ta og smøre litt, da. Og legge på en klatt med fett under den der gummimansjetten. På sikkerhetsskilt, sånn med tanke på vinteren og greier. Men i hvert fall så fungerte den. Det var bra. Og så fikk jeg en rekvisisjon på å hente en ekstra nøkkel. Sånn uten fjernkontroll da. Bare en vanlig plain nøkkel. Da har jeg det også.
godkjenne. Jeg er veldig bra og godt fornøyd med. Enkelt og greit. Så sånn var det. Ja, da skal Stig og jeg en tur på søpla. Og så skal vi opp til Skien og hente den ekstra nøkkelen til bilen. Som jeg fikk rekvisisjon på. Så der er det søpla da. Og da blir det dagens gjøremål, tenker jeg. Ja, den rekvisisjonen jeg fikk på den nøkkelen, den enkle nøkkelen uten fjernkontroll, den er ikke på de modellene her. På de modellene her så er det bare to sånne med fjernkontroll. Men det fikk jeg bestilt da. Så da går det på han forskjelleren. Så da med ukes tid så kan jeg hente maka nøkkel til den. Eller som den. Så det var greit.